Ja, vi spent. Det jeg ikke nektet for. Veldig spent. Ja, men da som julaften, det. You are like a star in my night. Is there any hope? I am wide awake watching you from my telescope. Can you see me? Kenneth er lege, og JP er lærer. Men sammen er de kelner. De har jobbet med låta Nothing is Real i 1,5 år, og nå er de passe utålmodige. Det lengter vi etter nå. Det å komme i gang og spille live, det savner vi. Musikerne er ikke 20 år lenger, så kan det være for sent. Jeg har holdt på med musikk veldig lenge, siden jeg var 17. Men så hadde jeg et sånt lite hobbystudium som heter medisinstudie innimellom der, og det gjør jo noe med musikkarriere. Og selv om det er sent i livet, så mener jeg at musikk har ikke noe datostempling sånn sett. Vi har vært så heldige å få med oss The London Session Orchestra. Det var helt fantastisk å se notene på låten skrevet ut der. Men overveiende så er det Jeppe som gjør tekst og jeg som gjør melodi. Ja. Så, det er sånn musikalsk samleie når vi skriver. Så vi, ja, det var din ord, Jeppe. Så da varierer litt sånn stillingen og sånne ting. Ja. Det er godt vi ikke er direkte. Selv om du helt da sikkert kommer med, tenker jeg. I've got a loft in my home. It's a special place. Jeg har tatt dem med til Kullåsparken i Sarpsborg, på byggeplassen til et nytt amfi. Ja, det er litt surt og kaldt. Åh, prøv å se kul ut når det er kaldt. Det er ikke så lett. Selv om det bare er pukk og gravmaskiner her nå, så er det... Jeg har på følelsen at det kommer til å bli et fantastisk konsert. Sted. Kanskje vi står på scenen her, ja, hvem vet. Man kan jo håpe. Og det kan jo ha sine fordeler med å være en popstjernelege. Ha full kontroll på prostataen til Jeppe, da. Så det, okay, det er jo lege, så... Så vi, bandet kommer ikke til å liksom bare dø ut sånn, liksom. Jeg tar med det. Det er greit å være en moden musiker. De er nemlig ikke redde for å ta en støyt. Hvis vi blir slaktet, så tåler vi det. For nå har vi finnet det... uttrykket vi... Hvis du blir slaktet for noe du ikke føler er deg, så er det verre. Hvis du gir deg selv på et fat, og folk ikke vil spise det, så må du bare tåle det. Tenker jeg. Da er det greit. Vi har finnet uttrykket vårt, og det er det vi vil. Det er bra sagt, kompis. Are you still with me?